President, det riktig at en i det siste har hatt veldig stor fokus på en konkret sak ved et av helseforetakene knyttet til en i hvert fall mistanke om en manipulering med datoen for innkalling for pasientundersøkelse og behandling. Dette President, etter Høyres oppfatning bare et eksempel på at det finnes ulike måter som pasientrettighetene undergraves på i helseforetakene våre. Vi har jo også registrert den gjennomgangen som det var riktig å ta fra helseministeren i helseforetakene knyttet til om lignende forhold brukt i de andre, eller kan bli avdekket i de andre helseforetakene. Og gjennomgangen viser jo at det ikke er tilfellet knyttet opp til den type manipulering av data. Det er heller ikke det som er intensjonen med denne interpellasjonen. Det som er intensjonen med denne interpellasjonen er å trekke opp den utfordringen som det gir ved at en har helseforetak som både innfrir retten til spesialisert behandling, skal gjennomføre retten for spesialisert behandling og finansiere retten for gjennomføring av spesialisert behandling. Dette gir etter det som også bl.a. professor Syse har tatt opp, en utfordring knyttet opp til bukken og havresekken-problematikken. Det problemet knyttet opp til at pasientrettighetene ikke blir tilstrekkelig ivaretatt, er dokumentert gjennom en rekke nylige rapporter knyttet opp til pasientrettighetene, som jeg skal komme tilbake igjen til. Når pasientrettighetsloven ble vedtatt i juni 1999, så ga den pasienten rett til vurdering, rett til helsehjelp og rett til fritt sykehusvalg. Retten til en individuell frist for behandling ble imidlertid foreslått av regjeringen Bondevik II og ble vedtatt i Stortinget 20. november 2003. Samtidig så ble det innført en rett til behandling i private virksomheter i Norge eller i utlandet dersom fristen ble brutt. I innstillingen uttalte komiteen enstemmig, sitat, «Komiteen har merket seg at departementet foreslår at helsetjenesten skal informere de aktuelle pasientene om når behandlingsfristen går ut. Behandlingsfristen vil få større reell betydning for pasienten når de får et konkret tidspunkt som de kan forholde seg til og innrette seg etter.» Sitat slutt. Men spørsmålet i forhold til denne interpellasjonen om rett og slett Stortingets intensjon med pasientrettighetene og pasientrettighetsloven oppfylt, og har pasienten fått betydelig bedre rettighet og rettssikkerhet. Riksrevisjonens rapport nummer 3, nummer 5, 2008-2009 oppsummerer en undersøkelse om psykisk helsevern, og det heter i pressemeldingen fra Riksrevisjonen, sitat, «Helseforetaket praksiserer prioriteringsforskrifter svært ulikt. Opplagte rettspasienter får avslag, medan pasienter som burde få avslag blir tatt inn. Det er ingen sammenheng korkje mellom diagnose og prioritering av pasienten, eller mellom diagnose og frist for behandling.» Sitat slutt. Og videre så heter det i rapporten, «Også fastsetning av frister for når behandlingen senere skal gives, synes mer preget av kapasitetsomsyn enn av omsynet til pasientene.» Helsedirektoratet sin rapport over ventetider og ventelister per andre kvartal 2009 påpekes det nok en gang store variasjoner i tildeling av rett til helsehjelp. Sitat, «Det er store regionale variasjoner i rettighetstildeling innen somatiske fagområder. Andelen som tildeles rett til nødvendig helsehjelp varierer fra 44 til 82% mellom regionene i andre tertial 2009. Helse Midt-Norge skiller seg ut fra de andre regionene med en høyere andel som er tildelt rettigheter.» I dag så ble det lagt frem en ny rapport fra Helsedirektoratet knyttet opp til ventelistesituasjonen for 2009. I denne rapporten ble akkurat det samme bekreftet. Sitat, «Det er variasjoner i rettighetstildeling mellom ulike sektorer og i regioner. For somatisk sektor er det stor variasjon mellom regionene i hvor stor andel av pasientene som gis prioritet.
I tredje tertial 2009 ga Helse Midt-Norge prioritet til 80% av pasientene, mens Helse Nord prioriterte 48% av pasientene. Innen psykisk helsevern for voksne varierer andel pasienter med prioritet fra 91% i Helse Midt-Norge til 66% i Helse Nord. Innen psykisk helsevern for barn og unge var forskjellene mindre, og var for mellom 88 og 90% i de 3 regionene. Helsetilsynet gjennomførte en 2-årig tilsyn med psykisk helsevern i distriktspsykiatriske sentre. I rapport 4/2009 gir det en oppsummering av 1 års tilsyn med overskriften DPS, landsdekkende tjenestene, varierende kvalitetsspørsmålstegn. I rapporten heter det blant annet, sitat, ved 15 av de 28 DPS-ene fant tilsynet at vurdering og prioritering av henvisning ikke alltid var overstemmelse med kravene som er fastsatt i lov og forskrift. Videre, ved noen av DPS-ene ble ventetiden funnet å være opp til et halvt år for første konsultasjon, og behandlingsfristen ble satt uavhengig av pasientens tilstand og situasjon. Sitat slutt. Videre, Statens helsetilsyn ser med bekymring på at det fortsatt synes å være utbredt svikt når det gjelder prioritering og vurdering av pasienten som henvises til DPS. I tillegg til dette kan den ha alvorlige konsekvenser for helsehjelpen til den enkelte pasient, kan feil og mangler på dette området også bidra til å svekke samhandlingen mellom distriktspsykiatriske senter og henvisende instans som fastlege og andre deler av Helsetilsynet. I Riksrevisjonens rapport nummer 3 2009-2010 ble det nok en gang påpekt svakheter i Helse- og omsorgsdepartementets eierstyring av de regionale helseforetakene. I pressemeldingen fra Riksrevisjonen heter det blant annet praktiseringen av utsatt frist for behandling av pasienter innen tverrfaglig spesialisert behandling for rusmiddelavhengige i Helse Sør-Øst kan føre til alvorlige brudd på pasientrettighetsloven. Pasientene forledes til å akseptere at opprinnelig behandlingsfrist satt ut fra hva som var medisinsk forsvarlig ventetid, utsettes på grunn av manglende kapasitet ved institusjonen. Pasientene mottar ikke tilstrekkelig og korrekt informasjon til å kunne gi et kvalifisert samtykke til utsatt frist for pasienten, og dermed muligheten til å ivareta sine rettigheter. Sitat slutt. På bakgrunn av Riksrevisjonens rapport i 2008-2009 så foreslo Høyre allerede den gangen å opprette en uavhengig instans for vurdering av pasientens rettigheter, sånn at sykehusene ikke kan begrense disse rettighetene ut fra egen kapasitet og økonomi. Den daværende helse- og omsorgsministeren avviste dette problemet og sa til Stortinget, sitat i brevsform når komiteen behandler saken, det er ikke grunnlag for å hevde at pasienten ikke får en frist for behandling som har gått ut fra en ansvarlig medisinsk faglig vurdering. Jeg kan ikke se at det for øyeblikket er behov for å gjøre endringer i pasientrettighetsloven på dette området. Denne interpellasjonen er reist nettopp for en bredere debatt knyttet opp til hvor mange rapporter fra de ansvarlige myndighetene og tilsynsmyndighetene trenger en helseminister fra Arbeiderpartiet før en innrømmer at pasientrettighetene ikke blir tilstrekkelig fulgt opp i våre helseforetak, at det blir manipulert med disse rettighetene med bakgrunn i at en tar kapasitetshensyn, ikke hensyn til pasientens medisinske tilstand, som er den helt klare forutsetningen fra Stortingets side når han vedtok den nye pasientrettighetsloven. Saken fra Asker og Bærum er sannsynligvis en enkelthendelse som illustrerer at det finnes veldig ukloke måter å manipulere på pasientrettighetene på, som det er lett å oppdage og lett å etterkomme. Utfordringen for statsråden må være at hun leder et system der det finnes utrolig mange flere, betydelig mer kompliserte og vanskeligere måter å kontrollere og manipulere med de samme rettighetene på, og at dette ikke minst går utover de pasientene som selv har minst muligheter for å følge opp at deres rettigheter blir fulgt, som har minst muligheter til å følge opp at de får et brev i postkassen som sier at hvis deres rettigheter ikke blir fulgt opp, så kan de ta kontakt med Helfo, rett og slett fordi ikke de har en postkasse, rett og slett fordi de faktisk ikke leser brev.
Hvilke diskusjoner knyttet opp til vårt helsevesen, vårt system, vil statsråden åpne opp i, nettopp for at dette skal være individuelle rettigheter til det enkelte mennesket, og ikke et rettighet som ivaretar systemet foran enkeltmennesket?